To you, happy birthday to you. Happy birthday, dear Christopher. Happy birthday to you. Yay! Disse skal Blåfoss vise. Skal han? Skal vi synge norsk nå også? Ja. Norsk. Begynner da. Ok. Hører her for deg. Som fyller ut år, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vil stå og se når vi vil marsjere. Bukke, mykke, meg og snu oss og kring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønske glede til alle gode ting, og si oss alle vil du mere. Gratulerer. Yay! Jeg skal Blåfoss vise. Ja, de skal gjøre det for ham. Ok, Christopher. Annika skal blåse lys for deg. Jo en kakestall. Yay! Takk, Annika.